på Bergen offentlige bibliotek er selvfølgelig med på Sommerles i år òg. Vi håper at vi skal sette en ny sommerlesrekord for Bergen, og for å klare det så må vi ha med så mange bergensbarn som overhodet mulig. Og vi håper at du er en av de som har lyst til å være med. Alle som går på 1. til 7. trinn kan være med, og om du skal begynne på skolen til høsten, så kan du òg få lov til å være med. Du registrerer deg på sommerles.no. Der kan du legge inn alle bøker som du har lest mellom 1. juni og frem til 31. august. For hver bok så får du XP, som betyr poeng. Bøker som du har hørt på lydbok, eller bøker som noen har lest for deg, eller som du har lest sammen med noen, de gir òg poeng. Er du ekstra smart, så leser du sommerleshistorien og svarer på oppgavene som ligger på sommerles.no, for da får du nemlig enda flere poeng. Når du har kommet til level 10, kan du hente den første premien på biblioteket. Du kan hente den på hovedbiblioteket og på bibliotekene i Åsane, på Oasen, i Loddefjord, på Nesttun, i Ytre Arna, på Landås og på Sletten Biblab. Om du ikke får til å registrere deg, eller om du ikke har internett hjemme, så hjelper vi deg med det på biblioteket. Vi ses!